venner, en del av Å være takknemlig til Allah Allah, er er og tilbe ham gjennom hans mest. Det tilbedelse som er bønnen. bønnen den den høyeste, sa I ta bønnene deres, spesielt midtre bønnen, og still dere for Allah i lydighet. Id mykhet. Og under kastelse. Men mine venner, veit dere hvordan vi bør be? Før bønnen, så bør vi først forberede oss på noen ting. Som å gjøre wudu. Kle på oss rene klær. Stille oss i en rene plass mot makkab. Kibla. Deretter gjør jeg intensjonen på bønnen. I og reiser opp hendene ved ørene og sier Allahu akbar. Så legger jeg høyre hånd på venstre hånd, ved brysten og leser al-Fatiha, og noe annet fra Koranen. Jeg sier deretter 'Allahu akbar', og bøyer meg frem for rukoh. Under rukoh så sier jeg subhanarabiyal hafim tre ganger. Deretter reiser meg opp. أصير إيمانس سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ أتّر دي ياي الله أكبر ونيلر نيت فور سجود أُنّ السجود ياي سبحان ربي الأعلى تري دارتر ياي الله أكبر وستّر معي أبّ ربّي اغفر ورحمne, وعافne, jeg sier al akbar, neler meg ned igjen, og sier subhaan rabbial ala tre ganger. Deretter står jeg opp for den andre raka og gjør akkurat det samme som i den første raka. Men etter den andre sujud så setter jeg meg opp og leser tashahud. Når jeg er ferdig, så avslutter jeg bønnen ved å snu på hodet, til høyre og si 'Assalam aleikum wa rahmatullah'. Og så til venstre osie, og sier 'Assalam aleikum wa rahmatullah'. Hvis bønnen består av tre rakaa, som mahrib-bønnen, så står jeg opp i den andre raka'a Etter den første teshaud for å gjennomføre den tredje rakaa. Her leser jeg bare al-Fatiha og ikke noe annet. Deretter gjør jeg ruku og soshud. Og så setter jeg meg opp for å lese den siste tesha Eller så står jeg opp for den fjerde raka. Hvis bønnen består av fire raka, slik som esha-bønnen, da setter jeg meg opp. I den fjerde rakam, og leser ferdig den siste tashahud. Deretter snur jeg på hodet, til høyre, og sier 'assalam aleikum warahmatullah'. Og så til venstre, og sier 'assalam aleikum warahmatullah'. Dermed har vi gjennomført bønnen på den riktige måten. Måtte Allah akseptere våre og deres gjerninger. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته